Og nå det liksom et sted for alsken sånn der overtro da. Sånn der engle, snakke med engler, gestaltterapeutiske mumbo jumbo. Mm. Og det nok et problem. At man ble så vassen at man bare åpnet døren for alskens rariteter. Og så har man fått en del prester som bare finner på ting. Døden er ei stjerne. Det var en sånn svær en dokumentar om det, men presten liksom hadde kommet frem til at, liksom, at du blir en stjerne når du dør, og det er ikke kristen teologi. Det er, jeg vet ikke hva slags teologi, det er ingenting med kristendommen å gjøre, og det er, du har ikke lov til å finne på. Ikke sant? Og det er samme som en prest oppe på Hamar som kom opp med sin egen sånn kjønnsskiftet liturgi. Det var da jeg meldte meg ut da. Jeg meldte meg ut da. Siden sist gang vi pratet, så har jeg faktisk meldt meg ut av den norske kirke, og det er fordi jeg er kristen. Wow. Ja. Ok, det visste jeg ikke. Nei. Nei, det tror jeg er veldig personlig for meg, da. Men jeg kommer jo rett fra kirken nå, så jeg tror jeg er veldig personlig for meg. Jeg er ikke en som går rundt og evangeliserer. Jeg mener at jeg er nok veldig lutheraner i det, at jeg tror at forholdet til Gud må være et resultat av at du tar et steg mot Gud, og at Gud kommer deg i møte, akkurat sånn som det berømte bildet i det Sistinske kapellet. Åh, overgang! For kapittelet, det starter jo i Vatikanet, mann! I det Sistinske kapellet! Nå hadde jeg så mange spørsmål her.